Øving 2, oppgave 3, som dreier seg om økonomi og der vi bruker addisjonssetninger samt total sannsynlighet. En investor eier 3 bedrifter A, B og C. Det gjort vurderinger av sannsynlighetene for at en eller flere av bedriftene skal gå med underskudd inneværende år. Og det oppsummert i tabellen i figur 3. Her det såpass mye opplysninger at det ingen vits å skrive av den tabellen. Så her bare bruker vi oppgaveverket sånn som det. Hvordan vil du tolke sannsynligheten A eller B? Så la oss da løse oppgave A, romertall 1, og tolke sannsynligheten P av A eller B. Og det det samme som sannsynligheten for A eller B. Og da kan vi se hva A og B definert som. Og da ser vi at A definert som at bedrift A går med underskudd, og B definert som at bedrift B går med underskudd. Så da blir det her sannsynligheten for at bedrift A eller B går med underskudd. Så der sannsynligheten at for at bedrift A eller B går med underskudd. To strek foran og to strek bak. Romertall 2. Da blir vi bedt om å finne den sannsynligheten. Altså, vi blir bedt om å finne og sannsynligheten P av A, eller sannsynligheten P av A eller B. Ok. Og da ser vi at vi har en del ubetinget sannsynligheter her. Ubetinget sannsynligheter, og vi har en del og sannsynligheter. Og det her jo da en eller sannsynlighet. Og siden vi skal finne en eller sannsynlighet, og vi har en og sannsynlighet, så kan vi igjen se på den tabellen som vi laget oss 12. februar i forelesningen, som sier at det en setning som sier noe om sammenhengen mellom og eller. Og den setningen den generelle addisjonssetningen som vi her kan bruke. Så la oss bruke denne setningen her i denne sammenheng, og da får vi P av A pluss P av B minus P av A og B lik. P av A, jo, den oppgitt til 30%, 0,30 pluss. Sannsynligheten for at B går med underskudd 50%, 0,50, minus og sannsynligheten mellom A og B, som 20%, 0,20. Og så regner vi ut det her, og får 0,60. To strek bak, og to strek foran. Ark nummer 2, og oppgave B. Da skal vi, det samme oppgave, men da skal vi tolke sannsynligheten P av A eller C. Og den blir jo da ganske lik, sånn som i stad, bare at i stedet for at det A bedrift A og B, så nå A og C. Nemlig at det her samme som sannsynligheten for P for probability, altså sannsynlighet på norsk. Sannsynlighet for A, og dette eller C.
Og hvis vi skal skrive det her litt mer utførlig, så er det her samme som sannsynligheten for at bedrift A eller bedrift C går med underskudd. To strekk bak og to strekk foran, da har vi gjort tolkingen. Vi er ikke nødt å ta med dette her. Vi kunne gjerne ha gått bare rett på sak her nå. Det er i orden at vi gjør, men de første gangene vi gjør tolkningen av dette her, så kan vi gjerne for vår egen del skrive den mellomsetningen her, for da ser vi at det er veldig enkelt å nesten tolke bokstav for bokstav. Nemlig at dette er P for probability, sannsynlighet, for at A, og dette er eller, C. Og så kan vi ha litt mer utfyllende kommentar, bare for å se på definisjonene av A, B og C i oppgaven. Så sånne tolkeoppgaver som dette her, der står egentlig svaret på oppgaven innebygd i tekstoppgaven. Og så skal vi da finne en tilsvarende eller sannsynligheten numerisk A eller C. Og da bruker vi akkurat som før sammenhengen mellom den setningen sier sammenhengen mellom og eller er fortsatt den generelle addisjonssetningen. Så da bruker vi den. Og da får vi P av A pluss P av C denne gangen minus en stykk av overlappen, så det var P av A og C. Og da kan vi igjen gå tilbake på oppgaven og se at P av A, det var det samme som 30%, 0,30%. Pluss P av C er 10%, 0,10 minus og sannsynligheten mellom A og C, som er 0,01. Og når vi setter inn det i en kalkis, eller bare tar det i hodet, så blir det 0,39%. 0,39, sånn som det her. To strekk foran og to strekk bak. Så skal vi gjøre oppgave C, som atter en gang er en tolkingsoppgave, men denne gangen så er det en strek over hele uttrykket. Der den streken der betyr det samme som, altså ikke. Så la oss gjøre da tolkningen av det her, som blir P av A eller C not. Det er det samme som sannsynligheten for A eller C not. Det er det samme som at sannsynligheten for at hverken A eller C går med underskudd. Altså sannsynligheten for at hverken A eller C går med underskudd. Men når de ikke går med underskudd, når ingen av disse to her, A og C, går med underskudd, da går de jo med overskudd. Og la oss bare se bort ifra for enkelhets skyld da, at de ikke går i null da, for det skal veldig godt gjøres. Så betyr det at det her er samme som sannsynligheten for at A og C går med overskudd. Så det her er sannsynligheten for at bedrift A og C går med overskudd.
Så den noten over hele uttrykket er ganske viktig. Så la oss da ta oppgave 3, oppgave C, romertall 2. Som sier at, som spør at vi skal finne eller sannsynligheten mellom A eller C not. Altså P av A eller C not. Og da må vi se hva vi vet. Så la oss da gå tilbake til oppgaven, og der ser vi at vi har A og C. Den har vi her. Så vi har den tilsvarende og-sannsynlighet. Men da kan vi faktisk bare bruke komplementsetninga. For komplementsetninga, den kan vi bruke siden det er not over hele uttrykket her. Og siden det er en not-strek over hele uttrykket, så kan vi bruke komplementsetninga som sier da at det her er 1 minus det samme dyret uten strek over. Altså A eller C. Og da blir det her som så 1 minus, og den eller-sannsynligheten der, den har vi jo funnet i en oppgave før. Nemlig eller-sannsynligheten, den er jo 0,39. Så la oss da sette det inn her. Så det blir 1 minus 0,39. Og så setter vi det inn og får 0,61. To strek bak, og to strek foran. Så legg merke til to ting her. Som sagt, når det står strek over hele uttrykket, da og bare da, kan vi bruke komplementsetninga. Noe annet hadde vært om det bare hadde vært not over de individuelle, det skal vi komme tilbake til ved en senere anledning. Men siden streken er over hele dyret, da kan vi bruke komplementsetninga. Og det har vi gjort i denne overgangen. Så legg merke til også en ting, at den oppgave, det her tallet, altså 0,39, det fant vi fra en foregående oppgave. Altså fra oppgave B, romertall 2. Og dette er veldig vanlig at du må bruke svaret fra foregående oppgaver for å løse en oppgave. Så tar vi neste. Det er oppgave David. Hvordan vil du tolke sannsynligheten C og B not? David, romertall 1. Altså sannsynligheten for at C og B not. Og la oss ta det steg for steg. Det er sannsynligheten for C, og dette er og-symbolet, og B not. Som er det samme som sannsynligheten for at C inntreffer og ikke B. Og det er det samme som at sannsynligheten for at bedrift C, i dette tilfellet, bedrift C, går med underskudd, og bedrift B går ikke med underskudd, med andre ord, da går det med overskudd, og B går med overskudd. Så her ser vi, i motsetning til denne oppgaven, at her er det bare not over den ene begivenheten B. Så kan vi ta og løse den siste oppgaven, David romertall 2, som sier at vi skal finne et numerisk uttrykk, altså et talluttrykk, for A og B not.
Og her må vi prøve å tenke oss opp igjen og se hva er det vi vet og hva er det vi skal finne. Så la oss se tilbake på den tabellen som vi skrev 12. februar sammen på tavla. Og vi ser at det vi er på jakt etter, det er en og-sannsynlighet der det er en mix mellom not og ikke not. Og la oss se om det er noen setninger som gir oss sammenhengen mellom det. Det er ikke noen her når det gjelder addisjon og multiplikasjonssetninger, så da går vi videre. Her ser vi derimot at vi har skrevet en mix-kommentar, og det er setninger om total sannsynlighet. Og da ser vi her at det er altså en, her har vi not, og her har vi ikke not. Det er faktisk akkurat det samme som vi har her. Det betyr at vi kan faktisk bruke total sannsynlighet i denne sammenhengen. Det eneste vi trenger å gjøre da, det er egentlig å bare ta den der, og flytte den over på den siden. Og når vi flytter den over, så må vi huske på at den plussen der blir en minus. Og når vi da bruker disse symbolene i stedet for A og B, så blir det her. P av C minus, fordi den her går over, P av C og B er lik. Men den P av C, den var jo oppgitt i oppgaven som 10%. 0,10 minus og sannsynligheten og mellom C og B. Og den er jo 10%, for og sannsynligheten mellom C og B, det er det samme som C og B og C. Altså om det er og sannsynlighet, og uansett rekkefølgen sånn, så spiller det ingen rolle. Og det er 0,10, og 10 minus 10, det er selvfølgelig 0. Så dette her betyr at denne sannsynligheten her er 0. Så det betyr at det her skjer aldri. Med andre ord, sannsynligheten for at C går med underskudd, og samtidig at B går med overskudd, det skjer aldri.